When a terrorist wins. Da-da. Arr. One step, Kniven, vær så snill. Siste minus 50. Han har reset det. 18 sekunder. Nice. Nice. Dritbra. Han har penis. Det var den. Det var den. Gammel kniv. Nice one, boys. Mat! Kommer du et legger? For å si det sånn, har jeg ikke kommet der så det går. Ja. Mat! Her skyter vi alt som skyttes kan. Han sto jo oppå huet ditt, da. Hæ? Eller du sto oppå huet hans. Ja. Oi! Nei, takk skal vi vite. Av og til. Gå opp mot sort. Så går den bak dere. Ja, men fader da, Usen! Hva er det du? Nei, en short. Ja, men beina dine så jo ut som setebein, da. Jeg så bare tåene, liksom. Nei, oi! Oi! Han treffer på liksom. Bra. Smoke. 15 seconds. 15 seconds.